Ja, vi har haft en god vin og i nekv år, som vi kunne snakke ved i mine bøker, og som var ahua og i tog som jeg skriver i, og det var Ebbe Hensa. Og hun sa første utkastet til Bramadellan, der hun sier, du har ikke brug for en konsulent, du har brug for en psykiater. Er det Jóanes Nielsen? Men nu kjæreste skal så gjøre ferien. Her er det tvær vimmen som færer til Kina og finner familien av noen deion kinesk og fiskemann som var i en førsk kontroll. Høvesperson, det er så Eisel Tvipor. Han har en gav en vin som heter Symfor Thompson. Han dvørker Symfor, enn han får dvørken for. Og han sitter samstundet i International Dwarves Association. Han er nevnt den her, men han er gløgge med over Symfor Thompson. Og i Shanghai bygg var nekvitt dvørker reisen, ja. Men det som Eisel ikke vet, til det at han hever krabba, og han dør i Shanghai. Så båten snur seg om at flyta dvørgen som for Thompson i Shanghai til Sumpa og få han begravet. For vi til å opptekke med nekkbrutaliteten, det du ikke rett og slett det. Møvel er det søver som jeg vil hørst ur heimbygden til mamma. Møvel er det omkring sånne rester av til brutalitet man som baden var utsett for i skolan. Jeg kunne ikke ha det færre til særfrøyngar, sjalafrøyngar og finnes ikke hjelp, men henvind så er jeg klar over at det intelligensmessige er jeg samme støy som tar sjalafrøyngar og er færre at finne det at du sjalver, at det rønner jeg at transformere min trea til litteratur.